det var et ønske om å øke gleden med lyd. Jeg hadde hatt et ålreit anlegg i mange år, men uten at jeg var interessert eller forsto noe med utstyr i det hele tatt. Men så bestemte jeg meg for å først skifte høyttalere, og da var jeg i gang. Å få avanserte høyttalere i et ellers middels anlegg, det var litt trøblete. Så da måtte jeg gå hele løpet ut, og det tok noen år. Det har vært flere forsterkere innom, flere forforsterkere, 2-3 dakker og CD-spillere på de 5 årene, og forskjellige høyttalere også i den perioden. Hvordan var det når du ikke ble fornøyd da? Nei, det var jo frustrerende. Jeg jobbet jo som en gal for å finne ut hvor problemet lå, hvordan det kunne løses. Men det var ikke noen enkel løsning som liksom kom over natta. Så det var en lang rekke med å eliminere feil og svakheter punkt etter punkt i en lang kjede, vil jeg si. Så for meg så handler det selvfølgelig, sånn som alle sier, om rom og høyttalere og akustikk, men det er mye annet også som jeg opplever som viktig. Du har et musikkarkiv hvor det er like viktig å ta bort låter som å få nye låter. Ja, jeg er opptatt av gjennomsnittskvaliteten på musikksamlingen. Og hvor det var et stort bibliotek og miste oversikten fordi det vokser over alle høver, det er ikke min greie. Så hver gang du hører en dårlig låt, så kutter du den ut fra samlingen? Hvis jeg regner med at jeg aldri kommer til å synes den er bra senere, så sletter jeg den. Det er ikke noe å ha.